14. april. Siste dag på elva. Og da våkner vi til dette. Vi hadde med sol og blå himmel i går kveld. Nå ser vi mest ikke over det andre siden på elva. Mye vann er det i elva òg. Men vi får bare i siste dag. Jeg tenker dette letter opp i løpet av dagen. Ser vi kanskje litt mer. Er ikke så farlig. Der går alarmen òg. Da får vi bare begynne å pakke, sette oss, sette kanoen på vannet, og så er det av gårde. Fjorden. Og her har vi bare blitt fanget av is. Ikke så lett å se med tåka, men det er is overalt. Så eneste mulighet vi har nå, det er å padler litt tilbake oss, og så må vi komme oss på land og så gå herifra. Jeg vet ikke hvor langt det er å gå. Jeg vet ikke hvor langt isen går inn, men hvert fall det er demningen, bak demningen, og så antar jeg at det er isfritt derifra ned til Vennesla. Ja, da har vi fått pakket sekken og kommet oss på land. Så får kanoen den får bare ligge der og vente. Det er jo litt spesielt det å måtte gå fremover med sekk, og så måtte jeg gå tilbake for å få hente kano. Og så gå tilbake en gang til. Men, sånn må det gjøres. Det skal ikke være lett. Det er det ingen som har sagt.